I kveld skal vi ha omsider for Kinas ambassades vurdering av fredsprisen, og vi får besøk av Norges morsomste mann, vår venn, favorittkollega, Atle Antonsen! Dette står for oss! Ja. Dette veldig tråd I dag, dette blir bra altså. NAV blir bare større og større det. Og de får stadig flere oppgaver, og nå har også de hemmelige tjenestene blitt en del av NAV. NAV kan lovlig spionere på deg. Altså, NAV har altså overvåket folk som mottar trygd for å finne ut om de mer penger enn de hevder. Og vi har fått tak I en overvåkningslogg hvor NAV har fulgt NAV-bruker 12480B gjennom en hel dag. Skal se raskt på loggen her. 09.10. Bruker møter opp på NAV for å fylle ut søknadsskjema. 10.33. Bruker finner kulepenn I egen lomme. Bruker hadde ikke meldt frem at han eide kulepenn, mister deler av trygd. 13.00. Bruker nå frem til saksbehandler. Saksbehandler ikke til stede, da hun sitter på bakrommet og overvåker bruker. 15.00. NAV stenger dørene. Bruker får beskjed om å kontakte NAV på deres hjemmeside. Klokken 15.46. Bruker logger på PC og avslører at han eier en PC. Mister hele trygden. Det bittert, Harald. Sånn holder de på. Altså, krigen I Afghanistan kan være svært vanskelig å forstå, og Dagbladet hadde I et stort oppslag snakket med Mohammed Bagger, som hevder at det vil bli færre bomber når utlendingene drar. Og hvem denne mannen som uttaler seg? Skal vi se, det bakeren I Kabul. I denne artiklen så blir ikke bakerens synspunkter imøtegått eller kritisert av noen. Vi skal derfor ta en prat om situasjonen I Afghanistan med, skal vi se, en baker fra Oslo. Hvor bakeren? Her bakeren. Du baker? Ja. Tror du det blir færre bomber I Afghanistan når NATO drar? Nei. Nei. Takk til bakeren fra Oslo. Bakeren fra Oslo altså uenig med bakeren fra Kabul. Og til Dagbladet, når du skal danne et fullstendig bilde av en så vanskelig konflikt, så hjelper ikke intervjuen tilfeldig baker. Man må intervjue to. Men applaus til bakeren fra Oslo. Ja, takk. Veldig vanskelig å få tak I bakere så sent, vet du. Ja, særlig bakere I gamle Aker. Ja. Det akkurat som TV-programmet Trekant har gjort oss til nasjon med kåtinger. Ja. Det helt vilt. Det farsomt. Tenker på sex hele tiden. Jeg nå bare ser på publikum, tenker jeg på sex. Ser på deg, tenker jeg på sex. Ja. Ser på meg selv, tenker jeg I hvert fall på sex. Ja, ja. Men sånn har du hatt hele tiden. Ja. Ja, det det. Men vi kommet etter, på en måte. Ja. Og vi skal holde oss til samme tema, programmet Trekant, for forrige episode handlet om homofili, hvor det ble hevdet at alle litt homofile. Og vår reporter Josef, han ville sjekke ut om dette stemte også på Grønland med våre nye landsmenn, om de var like liberale. Jeg tror det ble et ganske kort innslag. Bor det en homse I oss alle sammen? Nei. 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 Ja, takk for deg, Josef. Du skal... Det straks lokale nyheter, men du har fått en konvolutt. Hva? Et brev. Et brev til meg? Kommer rett før sending. Men kan det være fra? Nei, helvete! Jeg kommer ikke inn på Statens teaterhøyskole I år heller. Hvorfor ikke det? Jeg fatter det ikke! Nei! Hva det jo galt? Jeg forstår ikke hva jeg galt. Jeg gjør alt riktig, Bård. Ja, du gjør det. Avsett på grått papir. Igjen. Skal vi ha lokale nyheter? Men jeg kommer tilbake. Jeg kommer tilbake. Da skal lokale nyheter. Vi skal faktisk til Sverige og avisa Metro. For det mange svensker som bor her I Norge. Jeg vil bare fortelle litt om hva deres landsmenn har å stri med der hjemme. Jeg vet ikke helt hva dette handler om egentlig, men dere skjønner det helt sikkert. Her står det. Inntyksgivare ved ombildning tappar tillstånd. Hva skjer når man tapper tillstånd? Altså, det veldig mye som kan skje. Jeg føler meg litt sånn oppsmørt på siden her at det riktig. Det kjennes litt osikkert.
Og har du en sak fra et annet distrikt? Ja, det har jeg. Det er jo, vi skal til Altaposten, for i byen så har folk, det er store nettverk, uoversiktlige sosiale relasjoner. Men på bygda så er det mer gjennomsiktig. Da er det greit å gjøre opp status en gang iblant. Her fra Altaposten. Tror ikke jeg har noen uvenner. Det er greit å slå det fast, ja. Så her sjekker han da under bilen om han har noen uvenner der. Nei, nei, det er ingen der heller. Så hva slags bil er det? Det er en buss. Så han har veltet, ja. Så han er enorm, han er. Jeg kjenner en fra World of Warcraft, den typen der. De bor der oppe. Har du en siste sak, Harald? Ja, det har jeg. Det går mot vinteren, og Tvedestrandsposten har sett på hvordan været kommer til å bli. De skriver, nå blir det kaldt. Denne uken meldes det om ned mot 8 minusgrader. Og det er ganske ille, men neste uke blir det verre, se her. Men neste uke kan det bli 9 minus. Da kan det bli veldig galt. Kan bli jeg galt mindre? Ja, faktisk. Takk til Lara, en applaus. Takk til dere prosentene også. Vi får besøk av Atle Antonsen i dag, og fra Kinas ambassade. En supersending er på vei. Sammenlignet med andre land, så betaler vi i Norge ganske mye skatt, og vi er vant til det, og vi betaler vår skatt med glede. Mens innvandrerne som kommer til Norge, de synes skattenivået vårt høyt. Det henger jo sammen kanskje med at de kommer fra land hvor skatten kanskje ikke går til fellesskapet, men går i lomma på korrupte politikere. Så mange nye landsmenn, de skjønner ikke vitsen med så høy skatt, og betaler ikke da med glede. Derfor har jeg samlet en gjeng innvandrere og lært dem betalingsglede med å vise dem litt hva skattepengene våre går til. Se på dette. Hei, jeg heter Yusuf Abdelman Mohammed, og jeg jobber på bakkeri. Jeg betalte i fjor 94.000 i skatt. I am working as a cleaner in a bar, and last year I paid 112.000 as tax. For praetis metus må jeg 134.000 kroner. Jeg betaler i skatt i 144.000 kroner i året. Jeg betaler 70.000 i skatt. I fjor betalte jeg 98.000 i skatt. Hei, jeg heter Bård Tufte Johansen. Jeg selvstendig næringsdrivende og betalte i fjor 677.000 i skatt. Greit, både dere og jeg betaler skatt, men problemet er at dere ikke betaler skatt med glede. Skatt er lik glede. Det skal dere kunne si med hånda på hjertet når denne dagen her er over. Garantert. Inn i bussen skal jeg vise dere. Pengene dere betaler inn i skatt går til en rekke ting i det norske samfunnet. Nå skal vi se på noen av de tingene som skattepengene deres går til. For hva betaler vi skatten vår med? Glede! Kulturdepartementet delte i fjor ut 5,9 milliarder norske kroner på kunst og kultur. Her er noe av det skattepengene deres har gått til. Ser dere hva det forestiller? Nei. Den norske modellen bygger på et spleiselag der alle bidrar. Dere, 20 milliarder skattekroner brukes hvert år på forskning og utvikling. Her står vi foran et av landets mest kjente forskningsinstitutt. Gjett hva de bruker 9 millioner kroner hvert år av deres penger på å forske på. Elektronikk. Nei. Olje. Niks. Data. Niks. Kjønn. Kjønnsroller. Ja, du ler. Takket være at du driver og vasker, så får de forske på kjønn. Da går vi i bussen. Hva betaler vi skatt med? Glede! Ja. Folke på kjønn, mister! Bak meg er Oslo kretsfengsel. Takket være skattepengene deres. Sånn ser det ut der inne. I cella. Det er finere å ha det hjemme. Finere når det er hjemme, ja. Og det er målet også. Og finere skal det bli. Så lenge dere vasker opp, kjører taxi, skrubber og rubber, holder på. Skattepengene dere kommer inn. Så skal det bli enda finere der inne. Ok, neste stasjon. Kom igjen. 144.000 i skatt, 133. 147.000. Skal vise dere hva det går til. På høyre side er styres norsk bistand. 27 milliarder kroner, skattekroner. Har ting blitt bedre i landet dere kommer fra? Nei. Nei, det er ikke meningen heller. Meningen med bistand er at norske akademikere skal få reist litt og realisert seg selv. Norske akademikere er som regel på venstresiden politisk, og de liker å reise i ukomfortable land, som jo er land dere kommer fra. Nå skal dere få høre skattepengene deres for Ultima-festivalen. De får 7,9 millioner skattekroner
hvert eneste år, og de spiller musikk som speiler samtiden dere lever i, såkalt samtidsmusikk. Lyden av skattepenger! Du som baker, ikke sant? Han tjener mer enn deg. Det er litt artig. Hva betaler vi skatt med? Det. Ja, de penger, ja, de penger er til bekymring for fattig og for rik. Selve rosinen i pølsa. Det ligger jo i den norske folkesjela å betale skatt med glede uten at vi skal blande oss og bry oss om hva skattepengene går til. Men en sjelden gang så kommer det oss til glede og nytte sånn som dette her. Hvert år betaler vi masse skattepenger, dere vasker og sliter, for at dette her skal lønne seg og vi kan spise deilig norsk svinekjøtt. Opp med han og den som koser seg med deilig norsk svinekjøtt. Hva betaler vi skatten vår med? Gledes. Ja, da det klart for kveldens gjest. Dette har vi gledet oss til. Hadde nettopp ferdig innspillingen av en spillefilm som heter Concurling, i tillegg aktuell med en DVD om samlivsterapeuten Dag. Mine damer og herrer, god venn og Norges morsomste mann, Atle Antonsen! Veldig hyggelig av deg. Dette har vi gledet oss veldig til. Det er som å komme hjem, vet du. Ja, det føler du sånn. Ja, vel? Ja, veldig, veldig stans. Du går veldig bra med deg. Ja, du går bra med deg. Ja, den her, Dag, fantastisk bra serie, ja. Ut på DVD. Ja, det har gått fint. Og så du er akkurat ferdig med å spille en spillefilm. Akkurat ferdig med å spille en spillefilm, ja. Skrevet manus selv. Ja. Og da er det veldig fort når du skriver manus, så gir hovedrollen til seg selv, er det ikke det? Blir veldig fort sånn, altså. Det var helt tilfeldig, skrev jeg for en helt annen, og så viste jeg at jeg var best til å gjøre den rollen. Det er Lovibeke Løkkeberg som... Ja, det eneste måten vi får jobbe på er å skrive til oss selv. Du skal ha med et klipp? Ja, det er noe vi skal vite før vi ja, ser det. Ja, vi skal vite. Altså, dette klippet vi skal vise har ingen sammenheng med noen verdensting i filmen i det hele tatt. Nei. Så alt det snakket om hovedrollen, det er helt uvesentlig. Det er riktig. Altså, det som skjer her er at jeg er på besøk hos en gammel venn på sykehuset som er syk og venter på en lungedonor. Det gjør også mannen i nabosenga, og han er ganske gretten for han tror at jeg skal da rappe plassen hans, for han er da foran i køen. Se da. Du vil ikke la meg få en slurk av det vannglasset der, vel? Jo. Hvis du prøver å snike ham foran meg, kun, så river jeg bakhjulet av deg! Det er bra. Er det første gang du har blitt tatt på balla av en gammel mann? Det er nok... Første gangen, ja, det tror jeg. Men han tror jeg har gjort det ganske mange ganger. Han kjente sånn ut. Ja, han gikk rett til kilden med en gang. Han visste akkurat hvor han skulle rette. Atle, du er jo det beste skuespilleren av, hvis du tenker, av komikerne. Av komikerne så er du det beste. Ikke i verden. Og du har en sånn morsom, du har en... Ikke universet. Nei. Altså, i Norge og Finland så er du den beste skuespilleren av komikere. Ja, takk. Er vi enige om det? Takk. Og du har en sånn morsom kropp. Du er som egner seg for komedie, og det handler ikke om at du er tykk, for det er du ikke, det har jeg blitt enig om. Ja. Men hva er det med kroppen din? Kan du prøve å beskrive den? Hva tror du det er som gjør at den er så morsom? Nei, jeg er veldig usikker på det, fordi jeg har alltid forbundet komikropper med litt sånne Leif Juster, leddeløse karer og sånn, eller Rowan Atkinson, litt sånne små tassere. Så jeg har jo egentlig mer sånn Bud Spencer-kropp, og han er jo ikke noe særlig morsom. Men jeg har jo veldig korte bein, og så har jeg kjempelang rygg. Ja, det er lovende. Så jeg har jo på en måte en slags overkropp som er tilhører en sånn tysker på 2-10. Og så er beina fra Japan, og det tror jeg med der også. Så er det etter å pusse der, altså. Ja. Men også halsen, da, selvfølgelig. Når du spiller alt dette her, så må du by på kroppen. Ja, men jeg må få si at ingenting er dette oppdaget selv.
det er jo dere som har oppdaget at dette var gøy. Det en gave vi har fått ja, oppdaget sånne ting. Du var veldig dyktig der, Harald. Og det var vel forresten Harald som en gang vi satt og skrev på Tim Antonsen, kan vi ikke skrive at du ikke har hals da, så jo. Blir det bortsett slutt. Jeg tror det var, jeg kan huske at det var Harald som kom på det, ja. Men du vet, når man midt i en sånn stim og skal lage masse morsomme programmer, så må man bare ta det nærmeste ideen, og da bare, er ikke den ditt kort, den halsen her? Ja, det kan vi sikkert bruke. Men det blir jo sånn når du lager et sånt program og tuller med det at du ikke har hals, så føler jo folk det at det blir allemanns eie. Ja, ja. Og da, når vi var ute og gjorde jobber sammen rundt omkring i Norge, så roper jo folk etter det hele tiden, og tenker jeg sånn, ja, ja. Er det verdt det? Mm. Når jeg tenker tilbake på de par små fattige innslagene vi hadde om det, så kan jeg vel si at det nesten ikke var verdt det, for det jo ganske mange primitive folk der ute. Så de tenker liksom at nå skal jeg prøve å få kontakt med Antonsen, da tror jeg det med hals, det kommer til å funke bra. Det pågår ennå, ja. Det har tatt seg opp igjen. Ja, det var jo selvfølgelig et par år det var voldsomt intenst, og så dalde de. Nå har det tatt seg opp igjen. Og når vi nevner her, så tar det seg opp igjen. Ja, det er akkurat det. Ja, det, er akkurat det. Så det fine, selv om jeg sier at jeg ikke vil ha noe av det, så blir det bare mer av det. Det var fjeset ditt, det så interessant å se på. Du, jeg synes alle morsomt okay. Det som er så bra med fjeset ditt, la oss dyrke fjeset ditt. Altså, du nettopp, det blir ikke der. Se bare på det. Nå har du plutselig ikke hjerne. Ser du, nå er den liksom hjernen borte. Ja, nå er den helt borte. Ja, men hvis hjernen er helt borte, hjernen helt borte. Helt borte. Ser du det? Nå er den borte. Det er så bra. Da er hjernen helt borte. Og så har du 20% hjerne. Nei, vi kan ikke det der vi har hatt. Nei, vi kan ikke det. Stor applaus da, Tom Johnson. Vi samler deg, mann. Vi samler deg. Ok. Ja, svidd gummi. Veldig bra svidd gummi. Vi får en del mail, og selvfølgelig, som jeg nevnte, veldig mange bra tips. Men vi har fått et spørsmål her fra Ingvild Rystad fra Gol, og hun spør... Hei, Storbynatt. Hva er det som tenner dere? Hva er det som gjør dere skikkelig engasjerte? Det spør hun om. Jeg begynner med meg selv. Fotball er jeg glad i. Det gjør meg engasjert. Hva er fotballkamp? Den interessen deler ikke du? Nei, altså for meg 22 halvnakne menn som slåss med lærkuler liksom. Men som er ikke min idé om underholdning akkurat. Så. Det pleier du å si. Ja, veldig imponerende. Og da, men du, det som engasjerer deg er en form for teater, dukketeater. Ja, altså, ja, jeg blir litt engasjert av det. Det er ikke noen veldig kul underholdning, liksom. Men du blir ofte veldig engasjert. Jeg setter deg engasjert når du særlig er en dukke foran, og så kommer det liksom en skummel dukke bak. Da blir du litt sånn engasjert. Altså, engasjert. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke den dukken foran ser at det er noe skummelt bak. Det blir revet med. Ikke så veldig, det er litt overdrivet. Men jeg tror at det er svaret på spørsmålet, for du blir veldig engasjert av det. Jeg har med dukketeater, jeg. Ja. Da så bare få fram det dukketeater. Se der her, da. Ja. Det er så fint vær. Dere, jeg håper ikke han der fæle trollmannen kommer. Kan dere si fra til meg hvis han dukker opp? Ja, selvfølgelig. Kjempebra. Ja, bak deg nå. Det er trollmannen er rett bak deg. Nei, det er da ingen her. Han er rett bak deg, er du helt rar? Nå er han der. Nei, han er ikke. Jo, han er der. Nei, se, er du helt... Det er jo ingen der! Jo, han er der! Nei, det er ikke det! Se bak deg da! Jeg har sett bak 4 ganger! Se bak deg! Det er ikke det! Ta den foran. Sett han ned her, ja. Så du blir så engasjert. Nei, jeg synes det er litt rart bare at han ikke... Ja, det er det eneste. Du synes det er litt rart. Ja, han får skjer han ikke da. Ja, men ta foran. Du blir jo veldig engasjert her, han. Nei. Okay. Ja, ja. Ja, nå! Hæ? Ditt jævla! Nei, men det er jo ingen da! Jo! Trollmannen er bak deg nå! Slapp meg litt av, det er ingen da! Jo, da! Snu deg da! Snu meg! Takk til Dukketeatermannen! Du blir veldig engasjert. Nei. Jeg har fått besøk av to jenter i studio, og en av dere heter Ane. Hvem er det? Det er meg. Det er deg. Amy-Sofie, da er det deg. Ja. Dere har sendt inn et tips, og det var at vi måtte høre på intervjuet med Vibeke Skofterud. Stemmer det? Ja. Ja, dere fniser litt, for det er litt fnisete ting dere har funnet. Der etter stafetten på søndagen, så sier hun noe morsomt.
Det er lett å le litt nå. For hun skal snakke om Kusamo. Men hun sier ikke Kusamo. Vi kan se på det. Will you compete in Kusamo and what's your goal there? Yeah, I will compete in Kusamo for sure. I like Kusamo as well. And, Det skal. Ja, det er veldig bra. Altså, det er veldig bra. Sats. Altså, dropp skole og ikke sats hardt på det. Sats på å følge med på sånne ting på TV. Kommer til å tjene masse penger på det. Stor applaus til jentene. Veldig bra. Sikkert mange som fikk med seg dette her for en stund siden ble det klart at fredsprisen ikke blir delt ut fordi kinesiske myndigheter ikke gir utreisetillatelse hverken til fredsprisvinner Liu Xiaobo eller noen I hans familie. Og de har hatt en dårlig følelse på denne fredsprisen hele tiden fordi jeg hadde det så utrolig gøy under fredsprisfesten I fjor med Obama og gledet meg skikkelig til årets fredspris. Jeg gledet meg så mye at jeg var til stede da det ble kunngjort I oktober. Vi kan se litt hvordan det var for meg. Det blir gøy, altså. Lundestad sa Dr. Party. Han var kong I fjor. God formiddag. God morgen. Konfetti. Like før nå. Den norske Nobelkomité har bestemt at Nobels fredspris for 2010 skal tildeles Liu Xiaobo for hans lange og ikke-voldelige kamp for menneskerettigheter I Kina. He's not able to come to take the prize. Is it an alternative to get Obama to pick it up? Are there any other questions? Han går ut. De burde sett dette her. Xiaobo og kona, de sitter I fengsel. Men jeg har likevel et håp om at han Xiaobo skal kunne komme hit, jeg. For jeg har fått tak I informasjonssjefen ved Kinas ambassade I Norge, Chao Wang. Velkommen til deg. Du kan norsk, men har likevel med deg en tolk, så det skal bli perfekt forstått dette her. Ja, jeg tolker, men jeg vil ikke ha noe fokus. Mitt navn Egil Verdal, 44 år, fra Bø I Telemark. Ja. Men jeg vil ikke ha noe oppmerksomhet overhovedtaget. Velkommen hit I studio, Wang. Han sier det frie og lykkelige kinesiske folk, sier han overbringer rødglødende gloheite helsinger til det norske folk. Varme helsinger skal det være. Dere mener altså at Liu kriminell. Hva har han gjort for noe galt egentlig? Han slu som en rev. Glatt som en ål. Og listig som den vesle bambusrotte. Som kineserne av en eller annen grunn anser som svært listig, men jeg personlig synes ikke den noe listig I det hele tatt. Ja. Jeg har flere for ganger fanget en bambusrotte, bare var å rope, kom hit da, vesle bambusrotte. Så har du kommet, jeg har til og med laget tøffler av deg, så at jeg skal være så listig. Men hvem det som snakker nå? Det noe han sier eller du sier? Han sier, jeg sier det, sier han. Med øyne og med anlete som kineserne har for vane. Så du forstår hva han sier bare ved å se på han? Jeg kan bare ta et glimt av han, så sier han noe. Jeg liker deg bedre og bedre, sier han. Ja, men tolkene her I landet underbetalt. Sier han. Det sier han ikke. Vil du få høyere lønn, sier han. Han sier at jeg dyktigast tolken noen gang har hatt. Jeg slår aldri an I støvlene. Eller I tretøflene, som kineserne sier. Men det jeg har lyst til å spørre om, det var en stor sak hvor Kinas ambassade tok kontakt med den norske Nobelkomiteen. Hva var det dere sa til Nobelkomiteen? Det lurer alle veldig på. Lykke til med utdelingen, sa vi. Jeg skal ikke blande meg opp I Kinas anliggende, men når jeg tenker på Nobelfesten, så blir det utrolig kjedelig. Når ikke vi har noen til å motta prisen, hva synes dere vi skal gjøre da, dere som fra ambassaden? Prisen kan bli tatt imot av en som likner på Liu Xiaobo. En nordmann som blir blitt forfulgt av myndighetene her I landet.
Så prisen skal gå til Leina Gellius. Ja. Ja, det det han prøver å si. Tusen takk til dere fra ambassaden og tolken. Vi nærmer oss slutten her. Jeg skal bare fortelle en ting som kommer på torsdag om to dager. For Hamar-bandet Autokarma skulle ha konsert I Oslo I forrige uke. De hadde ikke solgt noen billetter I forkant av konserten. Og uten at Autokarma visste om det, så samlet vi sammen over 250 av våre fans og omskolerte dem til å bli Autokarma-fans. For å gi Autokarma en drømmekveld som rockestjerner. Dette det dere får se på torsdag. Her en liten smakebit. Det jo litt sånn spennende å komme hit da. For det... Vi kjenner jo ikke så mye folk her, så det jo det ikke godt å si hvor mye folk som kan komme. Så det jo liksom nerver rundt det også, men det jo kjipt å spille for tom brakke og liksom. Vi nærmer oss slutten her. Jeg har fått vite at det har oppstått en situasjon backstage sammen der hvor tolken og mannen fra den kinesiske ambassaden her. Kobler inn backstage-kamera. Så, du utmanner meg til kamp, gamle. Ja, ja, ja. Men jeg kan alle sju dyrekampstilene. Jeg kan tranen, hjorten, flaggemusen og pusekatten. Du opphever tyngdekraften! Gamle, jeg har ikke falt helt ned I bakken enda, tyngdekraften virker ikke. Au. Gamle, nå skal du få! Tusen takk for I kveld. Tusen spesielt takk til Atle Antonsen som ville være med her. Takk til alle som har stilt opp tips og ting vi får på nett og Facebook, storbynatt.no. Vi ses igjen om to dager! I don't want to control